Sammen og velkommen tilbake til Norway Twins. Jeg er Guro, og i dag er det tid for juli-favoritter. Lista er ganske lang, men det er mye sånn, litt sånn random ting, føler jeg. Men vi hopper rett i det. Jeg begynner med beauty-favoritter. Den måneden her så har jeg faktisk ikke noen sånn sminkefavoritter. Jeg tror faktisk ikke jeg har hatt med meg sminke en eneste gang i juli. Bare fordi at det har ikke vært så mye som har skjedd. Den første favoritten min er den her. Det her er Dove Heat Protectant Spray. Jeg visste ikke at jeg hadde mer igjen av den her, så når jeg fant den her i skapet mitt, så ble jeg sånn, yes, for denne her er jeg veldig glad i. Jeg prøvde å finne den i London når vi var der nå sist, men den har de tydeligvis sluttet å selge, så den fikk jeg ikke tak i igjen, men den er veldig bra, og jeg har bare litt igjen av den her. Så har vi den her. Det er Svartskov Gliss Balsamspray. Jeg bruker ikke balsam i dusjen lenger, jeg bruker bare den her, og det fungerer veldig bra for mitt hår i hvert fall. Den er drøy, og den lukter veldig godt, og det er en sånn, det er en slags olje i den her i hvert fall, som gjør at håret blir veldig mykt og sånn også. En annen ting jeg har likt veldig godt å bruke er den her. Det her er Tresemay Salon Finish Extra Control Hårskum. Jeg bruker den her i vått hår før jeg føner håret, for da blir ikke håret mitt like elektrisk som det blir når jeg ikke bruker den. Og jeg har aldri vært noe sånn flink til å bruke sånn hårskum og hårspray og sånn, hvis ikke jeg har krølla håret eller noe sånt. Men jeg har funnet ut at det fungerer veldig bra også hvis man bare skal føne håret og på en måte få litt hold i det da. Av filmer så har Pia og jeg sett Zootropolis, og den var bare så utrolig fin. Vi så den med amerikansk tale. Og jeg digger Jason Bateman, så det at han hadde stemme der, det bare gjorde filmen enda bedre. Men jeg synes filmen er kjempekoselig, og det er en av de beste Disney-filmene på lenge, synes jeg. Jeg likte budskapet inn, og jeg likte bare selve filmen. Synes det var en sånn ordentlig god, sånn feel-good Disney-film. En annen film jeg har sett er en film som jeg så på Netflix, og den heter Barefoot. Og den er med, hva heter han? Scott et eller annet. Det var han som spilte Ben i Felicity, hvis dere husker den serien. Den gikk på 80-90-tallet, så det er ikke sikkert dere gjør det. Men i hvert fall Scott Peterman? I don't know. Men i hvert fall Barefoot er en utrolig bra film. Han spiller veldig bra, og handlingen er veldig bra. Det handler da om en dude som er en litt sånn, hva skal vi kalle han, screw-up, ifølge familien sin i hvert fall, og han gjør mye rart. Som da tar med seg en pasient fra en sånn mentalsykehus hjem og later som det er kjæresten sin. Bare der sier jo hvor mye kaos det blir i den filmen her. Men den var veldig fin, og den ligger på Netflix. Når det gjelder musikk så er jeg kanskje litt sent ute, men jeg har hatt helt dilla på den nyeste plata til Adele. Den som heter 25. Alle sangene er kjempebra. Favoritten min er nok fortsatt When We Were Young. Jeg bare synes den er helt nydelig. Men alle sangene er egentlig utrolig bra, og jeg har liksom egen spilleliste på Spotify som bare den CD-en og en sang til er på. Og den andre sangen er også en av favorittene mine. Det er Jordan Smith med Stand in the Light. Jordan Smith vant jeg tror det var den siste sesongen av The Voice som gikk nå. Og den sangen er bare så utrolig bra. Det sangen handler om er at du ikke skal være redd for å være deg selv, og du skal ikke være redd for å synes, og du skal være stolt av deg selv, rett og slett. Og det liker jeg, det budskapet liker jeg. Så den sangen var bare helt nydelig. Så er det også en sang som heter You Got Me av Gavin DeGraw. Den er også veldig bra. Sjekk den ut på Spotify hvis dere ikke har hørt den før, for den er også en sånn litt sånn feel-good sang for meg, synes jeg. Og likte den veldig godt. Jeg hørte den randomly på en liste på Spotify som vi hørte på når jeg var hos det en gang. Og jeg bare, den må jeg søke opp med en gang, for den måtte jeg ha. Så den har jeg hørt masse på. Av mat så har jeg tre favoritter. Den første favoritten er is. Is er veldig godt for det første, og min store svakhet for det andre. Jeg er utrolig glad i is, spesielt kronsis med jordbær, men det har blitt en del is i sommer, kan man trygt si. Og flere blir det helt sikkert resten av sommeren også. Men jeg tenker at det gjør ikke noe. Om sommeren skal man spise is, og man skal kose seg. Jeg har også helt dilla på blåmuggost. Det er en ost jeg aldri trodde jeg kom til å like, for jeg har smakt det for lenge siden og synes ikke det var noe særlig godt. Men så smakte jeg den på nytt i Fjellbakka sammen med mamma og Pia i fjor. Ja, jeg tror det var i fjor. Og da likte jeg det faktisk. Så jeg tror kanskje at smakene forandrer seg litt etter hvert som man blir eldre, eller bare over tid. Så nå synes jeg det er kjempegodt. Det er spesielt godt hvis man kan ha litt fikensyltetøy til. Det smakte jeg første gang hos det. Han hadde laget sånn ordentlig stort, fint ostefat til oss. Og da fikk jeg servert det til, og det er bare helt, helt nydelig. Åh, mwah! Så må jeg nevne noen klær. Det første er den genseren jeg har på her. Den er kjøpt på en butikk på Amfi som heter Lace. Det er en t-skjorte som da har åpne skuldre, holdt jeg på å si. Utrolig fin, sitter litt sånn flowy på og sånn, og jeg liker den veldig, veldig godt. En annen ting jeg har likt veldig godt er de knebuksene her fra Cubus. Det er litt sånn, jeg kaller det for Aladdin-bukse. Jeg husker ikke hva det heter. Er det harem-bukse det heter, eller noe sånt? Men det er i hvert fall en knebukse. Jeg har 3 svarte, tror jeg. Så har jeg 1 brun og 1 grå. Utrolig deilig å gå i. Pluss at de har lommer. Jeg digger det. Av t-skjorter så har jeg likt de her fra Hense Nærvids veldig godt. Det her er da en stripet en. Jeg har også en som er en sånn brun, vinrød type farge. Men de er veldig lette, de er litt sånn gjennomsiktige, men hvis man har liksom, i den her, hvis jeg har en hvit BH under, så er ikke det noe problem. Men de er veldig tynne og har vært kjempefint nå som det har vært så varmt. De dagene det ikke har vært så varmt, så har jeg hatt med den olabuksa her. Det er en bukse fra Hense Maurits, og den har sånne fashionhull, som jeg liker å kalle det, på knea. Den her sitter veldig bra på meg, og utrolig behagelig å gå i, og myke stoff og sånne ting. Så veldig bra, Hense Maurits. Du har klart fint bukser. Du, faktisk. Dere. Av interiør så har jeg lyst til å nevne det nye kjøleskapet og fryseren. Vi er bare så fornøyd med nå å endelig ha fått et kjøleskap som bråker mye mindre. Vi har fått større plass i fryseren. Altså, det er mye bedre. Ja, vi har litt mindre plass på kjøkkenet fordi at selvfølgelig 2 ting tar større plass enn 1, men det gjør ingenting, for det har vært veldig verdt å få byttet ut det gamle, slitne kjøleskapet. Litt mer sånn random ting. Der har vi månedens norske YouTuber er Mathilde Bakken. Hun legger ut masse forskjellige videoer, men den måneden her så har hun lagt ut en lookbook som jeg bare synes var så utrolig søt. Og Mathilde er en utrolig, utrolig søt jente. Og veldig hyggelig. Jeg har treffet henne og har vært på fest med henne, og hun er kjempehyggelig og lett å prate med. Av apper så har jeg hatt helt dilla på en sånn pyramidekaball-app-ting som jeg spiller når jeg skal sove, jeg spiller når jeg kjeder meg. Har jeg et lite øyeblikk så bare går jeg inn der og spiller et par runder. Altså, korta ligger i en sånn pyramide, og så skal du liksom, må du matche opp så det blir 13. Så liksom damene går sammen med esse, toerne går sammen med knekten, ikke sant? Og så er det da om å gjøre å få bort hele pyramiden. Veldig, veldig moro, og jeg blir helt hekta på sånne spill innimellom. Og så bytter jeg litt på da, hvilket spill jeg bruker mest og sånn, men det har jeg i hvert fall likt veldig godt. Så på YouTube så jeg og Pia på en video av Todrick Hall. Han er en helt genial YouTuber. Han legger ut masse forskjellige sånn musikaler og musikkvideoer og sånne ting, hvor han gir en litt sånn twist på sanger. Han bruker for eksempel masse forskjellige sanger til et kjent eventyr, eller altså, han gjør mye, mye genialt. Og den måneden her så har vi sett på showet hans som heter Straight Outta Oz, som på en måte er en musical som han har lagd, hvor han har skrevet sanger og sånn, og så forteller han livshistorien sin. Og den var utrolig bra, og sangene, noen av sangene var bare sånn, jeg fikk tårer i øya. Og det var så morsomt, for han har liksom fått Amber Riley da, som spilte Mercedes i Glee, som jeg var en veldig stor Glee-fan, er det fortsatt for den saks skyld. Hun spiller liksom mora hennes, og jeg bare, de sangene hun synger var bare så fantastiske, og når hun synger dem i tillegg, så bare sånn, åh, så jeg fikk tårer i øya og sånn, det var kjempefint. Så hvis dere har lyst til å gå og sjekke ut den, for den er absolutt verdt å se, den varer i, jeg tror det var en time, men den er utrolig bra. En annen ting på YouTube som var veldig, veldig bra den måneden her, som jeg kom over mens vi var i København, var, ja, det er X Ambassadors, og de har en sang som heter Unsteady, og den er veldig fin. Det jeg på en måte likte best med den videoen jeg så, var det at det er laget en dans til den. Hvis ikke jeg tar helt feil, så var det i sammenheng med Pride og sånne ting. Men det er da det er en dans som handler om det. Og sånn som jeg tok det da, så er det det å tørre å ha følelser for de man har følelser for. Om det skulle være en med samme kjønn, eller hva det nå enn skulle være, så er det det å tørre å la seg selv elske dem man elsker. Og en av de som danser inn er Kent Boyd, og det er en person som jeg følte når han var med på So You Think You Can Dance. Og den videoen var bare helt fantastisk og rørende og så flott. Og dansinga var bare kjempebra. Så den likte jeg veldig, veldig godt. Selv om store deler av København-turen vår var i slutten av juni, så vil jeg nevne den her, fordi at jeg fikk ikke hatt den med juni-favorittene, for de hadde vi filmet før vi dro. Så København-turen var en favoritt. En annen turfavoritt den måneden her var hytteturen med det til Arendal. Vi hadde det så koselig, og jeg satte så pris på at jeg fikk lov til å være med til familiehytta og se hvordan de har det der, og det å få oppleve Arendal sammen, det var utrolig, utrolig koselig. Helga etter så var vi på jenteparty med Mari og Maria, og det var også veldig, veldig koselig og veldig gøy. Vi dansa og sang og bare hadde det kjempegøy sammen. Det var mine favoritter i juli. Legg gjerne igjen en kommentar og fortell meg om noen av dine favoritter. Tusen, tusen takk for at dere så på. Abonner hvis dere har lyst til å få med dere flere videoer. Det kommer en ny video, eller to nye videoer hver dag. En hovedvideo og en vlogg. Tusen, tusen takk for at dere ser på, og takk for at dere er dere, og så snakkes vi. Ha det!